så tenker vi å legge ut noen ukentlige skjønnhetsrelaterte videoer på YouTube. Og vi håper gjerne at dere kommer med noen innspill om hva dere ønsker å se. Og så må dere også gjerne si fra hvis det er noe vi kan forbedre å si, og hva... Om videoene kan bli bedre, for eksempel. Et eller annet sminketips. Og hva dere ønsker å se. Nailed it! Det var så jævlig kleint! Dere så på videoen vår. Fuck! Da da! Faen! Fuck! Fuck! Det var det jeg skulle si! Åh jo, du må komme med innspill, Lorde! Ja, nye make-up-innspill! Ja! Vi har fått med en ny string! Ja! Ja! Hva faen sier man da?